Alkohol jo det mest brukte rusmiddelet i Norge, og det har en stor plass i vår kultur. Og i kraft av det så det uunngåelig at det kan påvirke helsen til våre pasienter. Og det godt kjent at overforbruk av alkohol fører til både økt sykelighet og økt dødelighet. Det kan være en selvstendig årsak til sykdom, for eksempel leversirose eller skrumplever, eller så kan det akselerere eller forverre andre tilstander, eller øke sårbarheten for sykdom. Samtidig så vet vi at forskrivningen av vanedannende legemidler i Norge ganske høy sammenlignet med andre land, og det ser vi spesielt i den eldre befolkningen. Og det gjelder smertestillende medisiner, som opiatbaserte, angstdempende medisiner som benzodiazepiner, eller innsovningsmedisiner. Og når man blir eldre, så skjer det en del fysiologiske endringer som gjør at man blir mer sårbar for både bivirkninger og uønskede virkninger ved bruken av vanedannende legemidler. Og det gjelder spesielt av disse benzodiazepinene og innsovningsmedikamentene og opiatene. De eldre jo spesielt utsatt for bruken av flere legemidler samtidig, som kjennes som polyfarmasi, og blir da ekstra sårbare. For eksempel fall vil jo være en av de vanligste komplikasjonene, eller lungebetennelse på grunn av immobilisering. De eldre jo også overrepresentert når det gjelder innleggelser i sykehus. Innenfor indremedisinen så en stor andel av pasientene 70 år og eldre. Så spørsmålet vi stilte oss var hvor høy andel av pasienter innlagt på en medisinsk avdeling har en uhensiktsmessig bruk av vanedannende legemidler eller et overforbruk av alkohol. Tidligere studier har jo brukt store registre. ICD-10 jo den store diagnosedatabasen for å kartlegge forekomsten av skadelig alkoholforbruk. Men ulempen der kan være at at man glemmer å kode for det man avdekker, eller at det upresis koding. Så det vi har brukt som hovedverktøy i denne studien blodprøveanalyser. Og i løpet av 12 måneder til alle døgnets tider så har vi tatt blodprøver av nesten alle samtykkekompetente pasienter akutt innlagt på Lovisenberg sykehus. Og de ble bedt om å være med allerede i akuttmottaket. Og da analyserte vi blodprøvene på et rettsmedisinsk laboratorium, også på forekommelsen av skadelig alkoholbruk, vanedannende legemidler og også illegale rusmidler. Og det betyr at i det året den studien pågikk, så fikk vi inkludert nesten 3000 pasienter, der 81% av de som ble spurt ønsket å delta. Og da fylte de både et spørreskjema og ble tatt blodprøver av. Og det har gitt oss et ganske stort og solid datagrunnlag. Det vi fant var at over 30% av pasientene innlagt hos oss, og som var med i studien, brukte minst ett vanedannende medikament. Og der var de eldre overrepresentert. Så det betyr at minst 30% brukte minst ett benzodiazepin, et opiat eller et innsovningsmedikament. Samtidig så fant vi at over 10% av alle som var innlagt hadde et sannsynlig skadelig alkoholforbruk, som vi har målt via blodprøven fosfatidyletanol, PET. Og den gjenspeiler alkoholinntak over tid. Så man kan ikke drikke mye en gang. Dette her forhøyet inntak over tid, over 10%. Det betyr for oss som klinikere og som sykehus, og ikke minst for pasienten, at vi mener at man må øke årvåkenheten omkring denne problemstillingen. Bruken av vanedannende legemidler, bruken av skadelig alkoholforbruk, en kompliserende faktorer i indremedisinen. Når man blir innlagt, så oppleves det ofte som en kritisk korsvei for en pasient. De gjerne mer mottagelige for kartlegging og for intervensjon. Så da det mye man kan investere i hvis man klarer å fange dette opp under en innleggelse. En intervensjonsmetode rett og slett en målrettet samtale med pasienten hvis skadelig alkoholforbruk eller uhensiktsmessig bruk av vanedannende legemidler avdekkes, hvor man presiserer de mulige komplikasjonene ved dette forbruksmønster. Og det kjent som targeted intervention.
Når det gjelder legemidler, så har man også som helsepersonell langt mer kontroll over disse, i motsetning til alkohol. Det tross alt helsepersonell som forskriver medikamentene, og da har man også et ansvar for å identifisere ugunstig legemiddelbruk. Skal man rydde i en legemiddelliste, så må man også involvere den som treffer pasienten hyppigst, og det vil ofte være fastlegen. Og vi ser for oss at vi har god kommunikasjon og tett oppfølging og en klar plan, så kan man i samarbeid med for eksempel fastlegen eller primærbehandler ta bort de uhensiktsmessige vanedannende legemidlene. Man er også ofte flink til å avdekke skadelig alkoholforbruk, eller den som er veldig klinisk åpenbar, de tyngste brukerne. Og disse pasientene blir jo jevnt henvist til behandling. Det finnes også en stor gruppe som er i en risikozone, som kanskje enda ikke har utviklet komplikasjoner, som vi må satse på. Så tankegangen bak denne studien her er at hvis man skal kunne forbedre identifiseringen og behandlingen av disse pasientene, så må man først få kartlagt omfanget. Og da kan man iverksette tiltak på et tidligere stadium og øke årvåkenheten omkring denne problemstillingen. Og så tror vi at dette også kan være et lite bidrag på et makronivå når det gjelder å fordele ressursene. Så denne pasientgruppen er stor og mangefasettert. Det er mange grader av forbruk, og vi håper at denne studien er et lite steg på vei mot bedre diagnostikk og behandling. Tusen takk.